6, Ingvar Olsen, 2070. Og det er intet unntak for vår neste deltaker, Ingvar. Ja, nei, altså, stemningen er jo til å ta og kjenne på. Men så det og jeg håper jo ikke at nervene tar overhånda. Nei, jeg håper ikke at det skjer. Ja. Lykke til. Tusen. Jeg er veldig nervøs. Nå må jeg bare gjøre det jeg kan. Kan jeg sende deg inn nå? Ja. Ja. Ok, kom an, mann. Hallo, ja. Hei. Hallo. Hvem er du for en kopp? Jeg heter Ingvar. Ingvar? Ja. Velkommen til oss skal du være. Tusen takk. Og du kommer fra? Hvor jeg kommer fra? Ja. Jeg kommer fra en øy her på Utterskyet som heter Kvaløya. Å, ja. Ja, ja. Men ok. Hvordan står dette med nervene? Hvordan står dette med nervene? Jeg kjenner det litt som shaker, men... Ja. Den er bra. Ja. Kan du beskrive stemmen din? Hvis du skulle sammenligne dette med noen, hvem ville det vært? Jeg vet ikke hvem jeg kunne sammenligne med. Hva er det du skal spille for oss, da? Jeg skal synge en låt som heter Blue Darling av Jimmy Newman. Jimmy C. Newman. Det er en veldig gammel... Gammel låt. Ja. Da er det bare til å strap on your boots and get ready. Ok. I was a fool, broke every rule, blue darling. I watched your tears take the place of your sweet smile. My heart would break if ever I should lose you. Oh, blue darling, you're my only one. Yes, please forgive me. Oh, blue darling, you're my one, my only one. Ja. Jeg kunne hørt på deg hele dagen lang, jeg. Ja. Ja. Har du noe mer på lager? Når du først er her? Ta en Elvis-låt hvis du har den. Ja, vi gjør sånn. Kom igjen, da. Ok. Vi må lete etter plek, da. Skal vi få noe øl, eller? Oh, if you tell a lie, you know that I forgive you. And when you say my name, you know that I live in a strange world. But if it's so strange in love with you, yes! Jeg kjente jeg hadde litt nærlande. Og vet du hva, det er mer enn nok til at vi kan ta en bedømmelse. Vi koste oss gløgg i hel. Du, det er veldig mange som kommer inn her og kan synge og kan spille gitar og sånn som det her. Men det er veldig få som gjør det sånn merkbart enkelt. Nå tar vi en god gammel tradlåt. Og så gjør vi det med den stemmen vi har, og det er helt viktig. Det er alt for få som gjør det. Og det her er så ja ifra meg at det kan bli. Dette har digget jeg. Tusen takk. Og så har du en added flavor til stemmen din, som er den spesielle varmen du får fra vinyl.
Den har du i stemmen din. Litt støv på stemmen. Ja, det er helt rått. Men hva sier dere? Skal han videre i Idol? Selvfølgelig skal han videre i Idol. Jeg sier ja, ja, ja! Vi gjør det hvis vi stemmer. Vi vil bare sitte her og preike. Også god stemning. Helt rått. Vi snakkes. Helt konge. Fy faen, det var kult!